Da skal vi snakke litt om politiattest. For hvis du er over 15 år, og du gjør noe kriminelt, så, eller en ulovlig handling, da, det vil si noe kriminelt, så vil du normalt, altså som regel, få en anmerkning på politiattesten. Politiattesten kaller vi ofte for rullebladet, så litt sånn muntlig. Og så er det sånn at hvis du har gjort noe ulovlig, og det går noen år, så vil det du har, altså den anmerkningen, den vil bli borte etter en stund. Men det kommer an på hvor alvorlig kriminell handling du har gjort. Hvis du har drept noen, så vil den alltid stå der, mens hvis du har kjørt for fort, for eksempel, så vil den bli borte etter en stund. Så er det sånn at for å få noen jobber, så må man levere en politiattest. Hvis du for eksempel skal bli politi, eller du skal jobbe med barn eller gamle, eller egentlig nesten alltid, hvis du skal jobbe med mennesker, så må du levere politiattesten din. Hvis du skal jobbe med på skole, eller i barnehage, eller på gamlehjem, så må politiet skrive, eller må jobben din skrive hvilke ting du skal vise at du ikke har på rullebladet eller på politiattesten. Så hvis du har gjort et seksuelt overgrep på noen, så vil du antagelig ikke få lov å jobbe i skole, eller i barnehage, eller med mennesker i det hele tatt. Mens hvis du skal søke om å komme inn på politihøyskolen og jobbe som politi, så vil de ønske en utvidet politiattest. Og det betyr at de kommer til å se alt som du har gjort galt. For eksempel hvis du har kjørt for fort eller sånne ting, så vil det komme på den utdømmende politiattesten, og kanskje ikke du kan bli det du ønsker. Så er hovedregelen at hvis du har gjort noe kriminelt, så vil du for eksempel ikke få visum til USA. Så hvis du vil dra på ferie til USA, så kan det hende at det ikke går hvis du har noe på politiattesten din. Men det finnes unntak der, og det går an å kontakte ambassaden da, hvis man ønsker å dra til USA, og man er usikker.